for da kan mannfolka få bli. For kar for familien sin, men det gjør da også vi. Godtatt at noen av oss må gå, for vi kan bli sparket neste gang hvis jentene sparkes nå. Nei, nå må vi snart forstå at vi må gå sammen med dem i dag og kreve arbeid her i bur for både menn og kvinner i lag. Vi krever arbeid her i bur for både menn og kvinner i lag.